Heisan og hoppsan, Mikael her, og ja, velkommen til en ny video fra meg, en Minecraft-video. I dag er det faktisk norske byggeklosser som står på dette planen. Jep, i dag så, eller i dag, det er litt av stund siden, så har jeg vært med i byggeklosser. Jeg har ordnet en video, men har ikke publisert den før, og så tok jeg fanget ut, nei, jeg skal vil streame litt rønn. Så jeg streamer byggeklosser, så, men jeg har din videoen fremdeles, så hvis du vil se din videoen, så gjerne legge en kommentar om det, så skal vi prøve å få til det, vet du. Så ja, vi skal bare dra på en kyllingen her. I dag, eller jeg kan forklare litt hvis folk ikke vet hva byggeklosser er. Det er en server som står eller mer her, og den serveren er, ja, går ut på bygg og sånn der. Men i hvert fall, sånn som det er nå, nå ser dere at jeg har full hunger bar, men jeg går ikke opp i liv. Det er fordi at vi har ultra hardcore, nei det var feil, ultra hardcore settingsene på. Så, litt potet dere skal ha. Litt potet? Nei, det er carrots dere skal. Vi kan bare ta en, så vi bare meter to stykker. Men ja, det går ut på at mister du liv, så mister du liv helt til du tar enten en potion, eller en sånn golden apple. Oi, det var en creeper. Don't explode. Jeg har dårlig minne med, på serveren her med at creepers eksploderer. Men ja, i hvert fall. Vi skal prøve. Ja. Vi har fått, hva er dette, besøk, nei, naboer ser jeg, i hvert fall. Ja, hva er det for noe? Åja, det er her det. My secret passage. I hvert fall, vi er bare, ikke secret så mye lenger nå, for nå står det ut en blokk der. Det var mer dørt her til han kom, men ja, det er kos med besøk, med naboer. Ja, det er alltid kos, og han ordner sånn, ja, ja, stas, vi ser. Ikke at jeg skal gå inn og snoke i chestene hennes, jeg skal bare se hvordan han har det. Det er litt av stund siden jeg har vært innpå her, så ok, han har kan han her da. Så det er sånn, ok, jeg må bare hule ut sånn. Jeg vil bare få litt inspirasjon til å se hva jeg skal gjøre på huset mitt. Men jeg kan gi dere en tur i huset mitt, så skal vi se hvem som er på egentlig. Det er Mino bare, Mino og meg. Klokka begynner å bli litt. Nei, det er rett at jeg kom nettopp igjen fra skolen, så ja, det er super dopet. Og så skal jeg på trening senere, så jeg må gjøre det nå. Men ja, i hvert fall huset mitt her kommer, dere ser i hvert fall huset mitt her, og så ja, det var, tidligere så var det liksom dørt, en dørt vei her bortover, og det var liksom masse dørt her, men jeg tok det bort. Ja, i hvert fall. Sånn, og så er vi videre her, og vi har masse chest, eller bare hovedhuset mitt, men jeg skal pynte litt, og så skal jeg flytte ned. Kjeste og sånn, ned hit. Kjem dere til farmen min. Her har vi en sånn, hva er dette? Netherrack farm. Netherwart farm. Ja. Så ja, her har vi to senger. Jeg vet ikke hvorfor jeg har to, jeg har bare HB2. Og så her har vi, hva er dette? Sånn potion tingsbums. Så nå, hvis ikke jeg tar helt feil, så skal det være glowstone jeg skal putte inni her. Nope, det var det ikke. Det er glycerin melon, ja, vi orker ikke å begynne å ordne det nå. Da må jeg begynne å bruke gull, og det har ikke jeg, tror ikke jeg. Så vi venter med å ta ut den potionen, jeg kan ta dem ut og sette dem inn igjen, men sånn er det. Hvertfall. Jeg har ikke så mye gold, gold faktisk, gold, hvertfall. Nå skal jeg ta med meg, jeg skal legge fra meg random ting her, så jeg ikke har det på meg. Og så skal vi gjøre sånn potato. Det er jo mer sånn, ja, det er bra. Vi må ha det. Så jeg tror ikke jeg har noe mer sånn. Men egentlig, pointet med denne episoden var egentlig ingenting. Fordi jeg bare fant ut, ja, jeg vil gjøre en video fra Ultra Hardcore, så we are going to die. Die. Så ja. Nei, ikke Ultra, jeg sier Ultra Hardcore, eller ta. Jeg mener byggeklosser. Sorry. Ja, i hvert fall, vi kan, vi kan gå og visit Monsi et litt øyeblikk, så får se huset han er, synes dere ikke har skjedd det. Han har en serie han er på, hvorfor de fær borte utenfor hele tiden? Jeg tror jeg må gjøre den litt sånn høyere de veggene, så ja.
Her bor Monsi. Jeg ser det masse dyr som escaper, ser det ut som, så... Ja, men same shit. Skal vi se hva vi kan gjøre da. Egentlig så har ikke jeg vært bort, jeg har, det er litt av en stund siden jeg har vært innpå her, så... Å, så klart ikke jeg. Men så jeg vet ikke helt om de har oppgradert bort på her. Så halvvis spawn egentlig bort på at med en teia der. Det er teia som bor der forresten, hvis ikke jeg sa det tidligere. Nei, de har ikke oppgradert så veldig mye, ser jeg. Og så er... Den der bort, ja, det visste ikke jeg. Ja, i hvert fall, jeg ser ikke noe mye kua bort her. Men det skal vi ta og bry oss helt om inn, ja. Men ja, vi skal vel... Oi, jeg får litt serverlegg her, for jeg har en del FPS, så det er ikke PC-en min, det er serveren som legger litt rundt. Men i hvert fall, jeg tror ikke Mino er at the moment her, så ja. Og så er det her da, å gå inn døra, det er alltid min spesialitet. Vi kan egentlig gå ned her. Men jeg tror egentlig jeg må finne meg en annen plass å mine, fordi det begynner å bli ganske uttatt her. Det er liksom folk bor overalt, nå bor Teie rett tatt med meg i tillegg, og så bor Monsi rett bort på der, så alt bortover der er tatt, og så bortover her er tatt. Så begynner jeg å ha tatt masse bortover der mot spawn, tror jeg, og så ja. Hvor mye mails jeg får på mobilen, ser jeg. Jeg har hørt den skeletten der, men han skal ikke bry oss så veldig mye om. Tror, i hvert fall ikke at the moment. Vi skal ta litt coal så vi har det. Kom da. Nei. I hvert fall, sånn. Vi satser på at den skeletten ikke kommer at the moment, fordi det blir veldig fukt. Hvis vi går ned her så blir det i hvert fall litt fukt. Eller han kommer til å komme da, så... Nå hører jeg den rett over meg. I hear him. Ok, vi skal ta cobblestone i stedet for wood. Og så skal vi ta bort ting. Så tok ikke jeg med meg noen potions da. Og det skulle egentlig. Så vi går opp igjen etterpå nå og henter noen potions. Ok, der har han kommet i hvert fall, ser jeg. Ok, vi skal gå opp igjen og så skal vi hente noen potions. Og så skal vi gå ned igjen. Satser vi på at vi får noe mer, hva det heter? What is it called? Jeg har ikke med potions. Vi skal ta med en av en, og så skal vi ta en av to. Og da kan vi bare gå i satsen. Nei, vi går og bare tømmer kist, sånn her. Den skal vi ikke ha... Noe mer jeg ikke skal, nei. Skal vi ha mat? Nei, jeg skal... Kuke. Sånn, og så gjør vi sånn. Vi går på random, og så kaster vi alt det her inn i. Den kan vi legge i mat. Den her legger vi der. Og der. Der. Den må vi ha. Sånn. Hva skal jeg... Jo, jeg skal legge frem meg ned i borten nå. Sånn. Da skal vi gå ned igjen. Oi, det var sånn epic akker sprinting. Ja, vi har holdt på i 10 minutter snart, tror jeg. I think so. Hvis jeg... Ja, jeg tar det ikke helt. Hvis jeg tar rett, så er det vi holder på i 10 minutter cirka snart. Jeg tror det. Vi kan vel egentlig bare prøve å se om det går an til å gå litt her. Gå rett bortover her. Her møtte vi på en av mine mine, tror jeg. Nei, ikke mine. Jo, mine. Men i hvert fall, vi har utforsket, hvis dere ser her, nå har vi utforsket ufattelig mye av det som er her da, men... Dette var jeg som har ordnet da, så ja, vi går i hvert fall bortover her. We are walking down here. Jeg koster level her på. 11, ja. Bra. Som dere ser, så møter vi bare på stadig flere mines, så... Ja, that's life. Men i hvert fall. Så det begynner å bli, enten så må jeg stikke en helt annen plass. Jo, vi kan gjøre det. Vi kan gjøre det i episoden her. Come here, little bro.
hvert fall. Jeg skal stikke en plass, og en helt annen plass, en random vei, og så skal vi mekke oss en liten mine der. Satser vi på at det er ok. Jeg har egentlig ikke... Nei, jeg tror ikke det skal være noe problem. I don't think that's a problem. Midt på natta. Minopoeng, ja. Åh. Scheisse. Er vi YOLO? Egentlig så tror jeg vi skal være YOLO. For hvert fall. I'm not sure, bro. Jeg skal bare se om Mino er her. If he answers, jeg tror ikke han svarer. For han er vår... Men hva er faktisk... Så da, så. Ja, ja, vi får se om han... takker Mino. Sånn. Jeg har livet fordi at jeg skulle fått oss det, så da blir det dag, så. Da blir det dag, jeg vet det. Da skal vi få det å... Gjør sånn her, og så, ok, han var der inne. Men nå skal vi, har vi Arrows da? Ja, vi har Arrows. Komme, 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 sånn ut det. Takker. Sånn, da skal vi ta opp Arrowsen han droppet, og så skal vi gå opp igjen. Og så skal vi, jeg tror vi stikker den veien der, fordi vi, ja, vi kan stikke inn om fiksa fiks en liten tok. For han bor bort på der. Hvertfall siste jeg sjekket. Sånn. Da skal vi bare spreng. Spreng og spreng og spreng og spreng. Men jeg må huske på, jo, jeg har koordinatene til ham, så bare ut in case jeg blir lost, liksom. Og så sprang jeg hvertfall litt typisk via vannet. Men her ser jeg creepers. Ai, ai, ai. I don't want to mess with the creepers. Og så er mini-zombien der. Han vil ikke... De er så oppe, da. Mini-zombien. Ser jeg noen som bor her, da. Sprint, bro. Sprint, sprint, sprint. Hva er det her borti? Hva er det for noe? Det jeg holder på med er å egentlig finne meg en annen plass å mine, der det ikke er minet ut så veldig mye. Det er det som er dumt med å sette seg litt nærme spawn. Det er en del som bor rett med spawn, så... Ja. Det begynner å bli litt utplukket av diamonds og masse sånn. Så ja. Vi skal prøve å finne en plass der det går litt nedover, for nå, akkurat nå er jeg oppe på et fjell. Jeg må litt lenger ned. For nå ble det sånn... Nå er jeg på 75, og da er jeg utrolig langt ned til... Nederste level, så sier sånn. Hva er denne? Ok, det var en creeper. I don't want to mess with him. Ok, han droppet ingenting. Følg, nei, følg litt etter meg. Så. Vi skal prøve å gå der litt, ikke et fjell. Kanskje nedover her. Nei, det går ikke langt. Jeg vil litt lenger ned. Jeg vil litt sånn på flater nivå. Ikke helt oppi... Helt oppi mountains. Ok, vi... Som du ser så begynner det vel å bli litt sånn halvveis nedoveraktig ting, så... Ja, det skal vel gå bra. Men det jeg kan gjøre senere er å bygge en mine, hva heter det? Minecraft, hva heter det? I don't remember. Minecart system! Helvete. Sorry, jeg skal prøve å slutte å banne. Som jeg sa på forrige video, altså på Challenge Mandag. Hvis du ikke har sett den, så gjerne stikk innom den. Det var Road 50+, altså jeg skal ikke sprint. Faen er det. Sorry, igjen. Jeg sa jo nettopp at jeg skulle slutte å banne. Ja, jeg prøver å slutte å banne i videoen. Fordi... Ja, det er en del kanskje som ikke liker at jeg gjør det. Det er kanskje det mest... En del som kanskje ikke bryr seg om jeg gjør det eller ikke, men... Jeg vil prøve å slutte å gjøre det. Det er bare enklest mulig. Jeg har jo vært noen, ser jeg. Men kommer jeg ut her? Jo, jeg kommer ut her. Oi! Jeg trodde jeg skulle ikke miste liv der, men jeg valgte jo den beste ruta å gå gjennom da. Så kjenner jeg det litt sånn surrelegg også, men det får vi leve av med. Sånn. Vi begynner å nærme oss slutten på episoden i hvert fall, så jeg skal se meg over toppen her, om det er noe her.
I stedet så skal jeg ende, jeg skal i hvert fall ende episoden når jeg er over toppen her oppe. Så, hva er det for noe? Masse gravel. Utrolig mye gravel her, hva? Det ser ikke ut som det er så mye nedover innan, men vi kan, vi kan prøve. Å se ned på her, hvordan leveler jeg på hvis jeg går ned her. Og så, sånn. Oh, that was a long way down. Hvert fall. Faen, jeg er så... Hei, hei på dere, ass. Det er flink. Super duper flink. Ok, vi... Enten så tar vi det nedi der, eller altså her da. Eller så tar vi og ser over her, om det er lenger ned her. For hvis det er det, så er det super dupert. Ja, det er lenger ned her, så vi tar det her nedpå. Vi skal si egentlig bare, jeg håper du har likt denne videoen her, og så satser jeg på hvis du har likt den i hvert fall, så kanskje du trykker liker-button. Da blir jeg super duper glad. Det er utrolig artig å se folk se på videoene mine. Det, vi tar det helt ned i hjørnet her. Så har vi kommet langt ned nå. Ja, vi tar det her 6-10 leveler ned bare, men same shit. Ja, vi tar egentlig bare å si, ja, takk for at du så på, så satser vi på neste episode. Oi, snakkes neste episode.